Hei. Jeg var en av de heldige fra Norge som fikk være med på verdenskonferansen for Parkinson, som nå har vært i Portland i Oregon i USA. Og det var en liten opplevelse. For det første så var det også 4302 deltakere fra 67 land. Konferansen bestod av 4 dager med fantastisk inntrykk. Det var individuelle foredrag, gruppeforedrag, treningstilbud, stands, 60 stands faktisk, i den konvensjonhallen, som vi kunne få nærmere inspeksjon og få tilbud om treningstilbud, medisiner og den nye tilbud som var på markedet. Men det aller viktigste var kanskje å høre på foredragene om de forskjellige nye tilbudene som gjelder og som kommer. Det som overrasket deg mest, det var kanskje at såpass mange har problemer med informasjon om dette med øyne og tannlege, noen typer som vi ikke tenker på. Øyet hvor det var dokumentert, visstnok at 78% fikk problemer med syn etter hvert. Dette med tannhelsetilbudene, dette med treningstilbud med musikk og dans, fysioterapeut som da hadde kanskje en litt annen vinkling enn det vi vant til her i Norge. I det hele tatt så var det en opplevelse å være til stede, og som en av de som har Parkinson selv, som jeg sier at det var ikke noe skille på hvem som hadde Parkinson eller ikke når vi var til stede i salen. Alle tilbudene var like, og til og med vi fikk være med på en trommeopplevelse med musikk. Ja, her har jeg bevis på armbåndet mitt, og det betyr at vi også var heldige og fikk være med på avslutningen, utlånt tromme og deltok på det som måtte være av en hensiktsmessig avslutning med musikk. Så i hele tatt, den konferansen var den fjerde historiske, det var en fantastisk opplevelse å bli kjent, nye kontakter, og norske armbåndet, det gule, det var veldig populært. De trodde nemlig at det var all inclusive, det er alt, så lykke til. Jeg ser frem til nye samarbeider og nye konferanser. Lykke til alle sammen.